Men du i tillegg, dere jo et ekte par. Altså, dere et ekte par, rett og slett. Ja. Det fantastisk. Så jeg jo spent på hvordan dette her kommer til å fungere. Livet, du jeg merker allerede at jeg ikke tør å ta på det sånn... Nei, du gjør bare nikker, ekte par, det stemmer. Rundt hverandre og sånne ting nå, men... Ja. Det blir kommer senere, også, kommer etter hvert. Blir, Du har kysset en gang? Ja, bare for... Nei, for... Nei, skal jeg? Nei! Vi begynner ikke med det. Det er noe av det mest ydmykende å komme fram med den der... Uten å... Er du med, Tor? Er Tore så slapp i... Det er hjelp!